Drømmen begynte som 14 år gammel kid. Skating var nok utgangspunktet, skatesko. Derfra det tidspunktet så visste jeg at jeg ville bli skodesigner, og det fantes ikke noen merker i Norge som var i den sjangeren, så da visste jeg egentlig fra tidlig alder at da må jeg starte det selv. Og da ble det til at jeg gjorde det. Castell ble startet i 1995, og så ble det lagt ned i 1999-2000, så det varte i 5 år, så hadde noen glansdager. Det var Vince de la Peña og en annen gründer, jeg husker ikke, de som startet i Sikil og et par andre merker. I 2011 har du vel, så bestemte jeg meg for å på en måte ta og starte mitt eget skomerke. Så var det egentlig spørsmålet om hva skal det hete. Det var etter en lang tid med sånn masse forsøk på navn, så kom jeg på hvorfor ikke relansere noe som eksisterte før, som betyr noe for meg. Og da var det jeg kontaktet han for eieren av Castell og spurte om han hadde noe imot at jeg relanserte det. Han sa bare no problem, du. Så da var det bare å kjøre i gang. Ja, det ble en utfordring å finne ut måte, hva er Castell i dag. Det har ikke vært her på 13 år eller hva det var for noe. Så da var det hva er Castell hvis det skulle ha levd videre alle de årene. Og tanken min da var at det ble mindre skate og mer livstid, egentlig litt mer i tråd med mitt eget liv da. At det er mindre tid og fokus på skate, men fortsatt har jeg samme behovet for tilhørigheten innenfor street skate lifestyle segmentet. Så det var liksom det å finne skoene som egentlig var riktige for oss. Litt sånn afterskate-livet, da. Nei, etter jeg bestemte meg for å bli skodesigner, så var det jo bare å komme seg til Italia, studere industridesign. Og etter 3 år der, så fikk jeg en jobb på Dale skofabrikk, og fikk stå og lage sko fysisk. Og jobbet der et halvt år, og så fikk jeg jobb som designer og utvikler for Alfa Sko, som også er et norsk skomerke. Og etter 6 år der, så var det på en måte, da begynte det å kribble i gründerfingrene til å komme i gang med noe eget da. Så da ble det lansert i 2013, var første skoene i butikk. Vi deler opp kolleksjonen vår i 2 sesonger, som da er vår, sommer og høst-vinter. Og bestselgeren denne vårsommeren er Ladera, som er en semska-sko med elastisk hæl, som gjør at du kan dra den på deg, eller bare tråkke inn som en tøffel, da. Uten at den blir ødelagt. Og så har den perforert for deg, som gjør at den puster ganske bra. Mens til høsten så har vi modellen Madla, som har gjort det veldig bra, og den er en lettvekt EVA-såle med membran, så den holder deg tørr på beina da, så du slipper å gå med svære støvler om vinteren og høsten. Du kan faktisk gå med en sneaker som holder deg tørr. Her har vi en prototype på en limited edition skatesko som er ute etter testing nå, og hvis vi blir fornøyd, så kan det bli å se på markedet i et begrenset opplag.